God dag og hjertelig velkommen til dette møte som nettvarspa ur Ebenezer og gledelig jól til tikkun öll som sitter kring landet og som eisen sitter utenlands. Vi tverra at synja saman og er vanlig at det eisen synja vi her heima og vi får eisen at høyra sersang bei fra Trippeltjøene og vi får høyra eisen sersang fra Sigrid Rasmussen og Simon Absalonsen kommer at ha et ordklokkere. Så nu Arne Øssur kommer at innleia, så får det synge en fellagssang at rett, høyre til togjende. Ja, god morgen, og ikke eisen jeg bjør at ikke tykker en gledelig jól. Vi skulle færre at legge løtene i Herrens sentrum. Kjær himmels fær, vi takkar for det som vi gledes her av jólen, Herre. Takkar der for dette at du kom inn i heimen, Herre, for at gjøre oss vågen, og du kom at skapa ljós i mørkrunnen, Herre. Vi takkar deg for at du komst her, ikke bare til deg Ryko, eller til Haborn, eller noen sérstakka tjå, men at du komst til okken ødlar. Vi takkar deg for at det var plass for at han fatak og seg her noen, og vi takkar deg for at det var at vismenner ur Øster-London, Herre, tar fremmand og tar våre eisne velkomne, Herre. Alt kom til saunas her i fjøsenen, den omstånd som du hei her. Takk deg så for at du
elskar okken öll, Herre, og takka deg for årene, Herre, som du sier vi Josef, feir Jesus, Herre, at du skal kalla navn hans, Herre, Jesus, du han skal frelsa folks ut fra synden, Herre. Takka deg for i hetta vær enda male, Herre, for at du kom, og bid om, Herre, at du vil sikna hendan bådskapen til okken morgon, så løte vi skal være saman, Herre, sikna okkar land, sikna alt de som lui og a, tar heim, tar bøtten og tar kære, Herre. Vi okken, og vi takkar deg for alt, Herre, i Jesu navn. Amen. Vi får alltid å synge. Sangen leitar vår hovor i det. Og at han har vært å synge til sangen, så får vi at høre Sigrid og Jens Christian og Johannes synge og spille et lær for dere. Sunja, Herrirar,
vel atlan heim ui mitt vera for salen sela for tungt matræla all som kan mæla skal te omtala og æra God om landat leist God om människan ödeldöje om atterfära om ölders nära bland stjöten och skära skall vera det och Guds ro i hödel och loa lån skall våja jord och himmel skuld och berges våja kvar fjädel kvar söjna kvar tindur dvojna men fram skall trojna som solen skojna Guds ro i Arne leser jo et stort ord opp fra skriftene, så for jeg nøyde høver ikke øtlen en gledelig jól kring landet og alt som via strøymingene, kanskje kring atlan heimen. Så gledelig jól og sånn. Jeg har valgt å ta et skriftsted og lese det her som utgangspunkt for tog jeg kommer til å ta oss om. Og det stender jo i 17. Timotheusbrevet, og til 4. kapittel og til vers 9. Det stender. Røyn alt du kanst å komme til min kjøtt. Du demas for fra meg. At jeg han fikk kærlighet til heimen og nå og får til Thessalonika. Og i vers 11 stender det, «Ongen tjamer utan Lukas». Det kan være anker hoksa som så, at det er det var ikke noe selv jolalige tekster at her vi ved det. Men her er en fellagstendere ved jolene, tror jeg at dette skriftstedet tåser om at det er mer enn øyn heimer til. Her stender at han får kærlighet til heimen som nå Vi lever i en skjønnelig, vi lever i en fysisk heime, så vi kan sansa og registrera vi okra sansom. Til heimen som nå Og da Jesus ble født inn i den heim, da ble Gud inkarnerad og i mannahold. Man kan si at han møttes tøyen og amløyken. Året var holdt og tog bosa middelen okkara, sier Johannes, fotler av nøye og sannløk. Jeg vet at det er forskjellige av mennesker i det som sier at den andalige heimeren, han eksisterer ikke, han er en illusjon
som skapt i hovfløy menneskans. Og ofte sier de at årsaken til at menneskan har oppfunnet et eventyr tog at det så underligt at hugsa om et stokkot av foldarløyve som i døya, at det er det eneste, og at det sørste for dreie andan, så alt ivesteg. Men jeg vil si at, og jeg vil understryka det, at det er så avmeddelende jeg ut til kjønnelige heimen, som pøykar og møter til avkjønnelige, som en logisk stafesting av at det er næga utanfyr, det er næga hinemein. Den kjente breden William Kelly, som levde i 1800-tallet, han hjalp jo en fra en vimmanne, og samband vi at hesen skulle røyna av opptidsen av Trinity College Universitet i Dublin. Og professoren av universiteten lærte jeg henne hatt han evnarøyga Kelly at kjenne. Og da jeg hadde pratet sin vi Kelly, så gav det han et tilbå, som tar drømte ikke om at han ikke får å tegge av. Da ble hun et starv ved det tekniske universitet. Men da professoren så at Kelly ångan AHA i sin her var det rettelig bilsner, ganske sin fyrstner, og en av dem sier vi han, Mr. Kelly, har du ångan AHA i å skapa deg selv et navn i heimen? Hva heim tåsa du om? Spurte Kelly. Og det er akkurat det som jeg har sett til iveskrift her og i morgen. Hva heim tåsa man om? Jesus og alt Nya testamentet tåsar om den nuvarande og den kommande heimen som det mest naturliga. Hebreerbrevet sier at det var altså ikke under enklar at han leier hin kommande heim. Men kommande heimen er underlagt til sonen Jesus Kristus og de som tryggva av han. Men kreftene av de kommande heimen er virksommere mittelen okko og i det. Og vi er mange som kunne vittne om at vi har opplevd disse kreftene til frelse, til frigjøring, til glede. Og det var disse måtteren som jeg kjenner lov i frelsherrens da jeg gikk her av folk. Og da Jesus reiste opp av det fra dem og deg, så stendte det og så at det var vi kraftgods, og det var kreftene ut i kommande heimen som var virksommere ut i fysiska, ut i kjønnelige heimen. Sjalt om mange mennesker det sier at han andalige heimen eller heimen hinemen ikke til, så har det tids det være tropult å få slukar tankar av festa røter i manna sinnen. Einar for tror man at jo mer vi granskar og jo mer klok vi mennesker blir, jo mer greit for det å være akkurat øtlån at han heimen hinemen er en illusjon. Men det er ikke ikke så leis. Sjalt om vi er mer opplyst nu enn nærkrande fyrr, så er det pura eisa at det er ikke som bendra at menneska er vår minne spirituellt, hvis jeg kan laiva meg å bruka det uttrykk. Tvørst remot. Tilvitskan om skaparan og avlegan er lagt ned i sinne, og vi får ikke råne undan det, lukka så lyd som vi kunne rena undan okkar ekne harfarve, eller hoa lyd. Det ligger i ødle mennesken. Og etter pura greit at hese nuvarande og kjønnelige heimen skal forgenka, men den andalige heimen, han er avgir. Einar for funneste av folkeslø kring Mialhaven, som kallar i Gibraltarsundet for non plus ultra. Det merker at det er ikke hine meg. Hese år var øyne atleie til å avvære sjåmenn, hvis det var våes her ute i Jøkken Gibraltarsundet ute i Atlantshav. Det var stora og vandafot Atlantshav. Det var avnøyet å komme seg og sluka vanda. Her var ikke allugavel hine meg. Det var non plus ultra. Men da i Columbus satt nivåes her vestret, og han tror ikke på non plus ultra, da etnest hon å finne Amerika. Etter dette brøtte Spanjumenn så kjaldramerkje. Non plus ultra ble brøtt til plus ultra. Tar tog non borster. Tar visste at det var nægge hine meg. Tar hadde sjolver veri her. Jesus Kristus, Sonur Gods, kom ur hinen heim og inn i okkara heim, og til det som jólene også. Men han fer ura til hessen heim og atter til feire.
Men han kommer innatter i endan heim, ena fra træt. Vi måtte og miglardur. Ta vera måtter og krefter hins kommande heims virksamar og skjønnligar og i hesenheim. Men jeg vet at det er øyla naturligt å spyrja. Hva mener skriften vi da han brukar året heimeren? Året vi brukt i nekvån tøytning. Til dømes sier Johannes i brausen, elskar ikke heimen, og helder til som i heimen og er, og han sier oss en kvitt, og heimeren for gonger. Her er heimeren nevnt du gjennom nøylin tøytninge. Johannes 3:16, her er det her jævligt, her stender at du så elskar god heimen, at han gav sånn sin hinn øynbarn. Hva benersker året i heimer? Frummale brukar året kosmos, og det har vært brukt i Bibelen om den skjønnlige, eller den fysiske heimen, skutjen i havet, fjall og så videre. Men året i heimer vil også brukt om vald eller krefter som motarbeider Guds vilje. Her er så talan om virksamma krefter og i hessen heime. Krefter som virka i tankan og sinne menneskjans. Jesus sier øyne for såleis vi lærersvennen tjas her. Ta i heimeren heter tikkun, så skulle du vite at han er heter med arnan heter i tikkun. Våre tid av heimenon, hei heimen elskar sitt egna, men vi tar at det er ikke av heimenon. Når jeg har utvalgt tikkun ur heimenon, tog heter heimeren tikkun. Det er pura eisa ut fra sammanhengen her, at han tåsar om heimen som en maktfaktor. Og hetta vil eisen understryka og i bønne frelsarans åren han lai av Golgata. Ta be han såleis. Jeg har givet heimen åretøyt, og heimeren er heta teg, då det er ikke av heimen, og er ikke av heimen. Jeg ber ikke at du skal tega deg ur heimen, men at du skal verveida teg fra ytlån. Teg er ikke av heimen, og er ikke av heimen. Jaulen minn nokon av at hei tøyen var kommet, fytling tøyene, at han tøy som profeten hadde tås om, ta sendte god sånsen inn i hendan heim. Og om henda sonen stendte der, han var i heimen, og heimeren er våren til vid honom, men heimeren kjente han ikke. Han kom til sitt egna, men hans egna tåg ikke mot i honom. Men så mange som tåg imot i honom, gav han mått til å kallast bøttengods, heimen som tryggva av navn hans herre. Da Jesus ble føtter, da kom evenløyden inn i tøyene. Da han er i heimeren, heimeren hinne megin, kom inn i den skjønnelige heimen. God er ante stendet da, men nu er anten, nu er hentan kraften, kladd og i hold og i blå. Og dette er et størst landarmal. Altså ikke menneska, hever avvarska heimsøvna som Jesus. Utsakne hans er av slugonslega, at her tåla iverhøver ikke nægra samanberingar. Det som han sier om seg sjálvan, det skapte glede, det skapte undran, det skapte også i øtta mellom mennesker. C.S. Lewis sier einastan såleis, at det som Jesus sier om seg sjálvan er så sterkt, det er så radikalt, at skulle vi bedøma mannen, så har vi tvær og bæra tvær møvleikar. Annarkvart var han sonergods og heimsens frelsare, etla var han salarlige sjuker. Det er ikke møvleikar velja nek i middelen her. De utsaknar er nek forsterskar til at det har løyvis noen middelenløsjen. Hoksa til dem som hes i årene, er ljós heimsens. Han som fylkje mer skal ikke genge myrskri, men hava ljós livsens. Såleis kan et almindelig menneske ikke tåsa. Men hvordan reagerer i heimen da Jesus var født? Ja, og i de store byene rundt om i romerska rujtsen, råkner vi av Louis Jackson av vanlig gang, som om han ikke var hent. Først i Rom, Ephesus, Aten, eller store metropoler måtte merska nekra som helst. Om vi søkja borste fra Hyrenon, av marskene, utanfor Bethlehem, Vismånen, Østerlanden og Vrøye Herodosar, ja, så tids det kanskje heller ikke at det hendte til halvt ståra ut i heilige landet.
Og i landet noen her frelseren var født, måtte lov i øsne genga, sånne vanlige gång. Og til så nekvar av teljande mynder som brukt her, at lysa kom og frelserans. Jeg har valgt å bruke øyne her i morgen, som jeg hadde nok så gøy som en av fra Lise. Kjenta amerikanska tøyere i The Washington Post hadde jo en fra en heimskjenta violinspelare om at være vi i en eksperiment. Violinspelaren skulle spela en metrostø i Washington. Og så engste man egla av falskje som gikk fram vi. Om det var næst tonelike i heimsklassa av en metrostø. Det er ikke avvanligt at tonelike standa torkun eller kjepskøten og storbøyen og spela allmänt för att skåra några få kronor. Men ofta vill jag sluta tonläggare uppfattar som rena amatörer. Den 12 januar 2021 klockan 6:30 stillade han unge tonläggaren sig vid en vägg av en meterstö i Washington. Han var ulladen cowboybox och t-shirt. Han hade någon hejande kepp och en logo från någon lokal idrottsfälla. Han öppnade en kassa og her la han violinen. Han tog violinene og skuppet han toma kassan fram. Så kunde folk få høve til at gjøre noen øyrer om det og hele tiden ikke virte hans her violinspill. Så begynte han å spela, og han spalte i 43 minutter. Han spalte 6 klassisk stitcher, og hessa løtene gikk 1095 folk fram vi. De fleste gikk fram vi som om ikke var hent. Onker seg til ferien og nyer, og hukte at spelemannen. Men av 1095 folkene var det bare tjej som stegget i morgen 30 sekund. Og av hessen tjej var det bare en som kjente violinspelaren. Mævren og Kobebuksen kallades Joshua Bell, og en av heimsens kjentaste violinister. Trudja det fra undan hei han fyllte Symphony Hall. Her en bøylig billett kostar $100. Bell började spela violin som 4 år gammal. Och han är så ombyn att han som bøyleker han räknar vi skulle betala $1,000 om minuten. Men hända dagen av metostøyen var det bara onker som tvått onkra mynt i kassan til Bell. Det var ikke violinen som hei skiltna. Han spalte en av sånne Stradivarius violin som i dag har marknadsvärde på $3,5 miljoner. Og stitchene han spalte var utvalgt med landa av Johann Sebastian Bach. Men det var ungen som leie mest til Bell. Ungen vant seg nekka størst av en metostø. Øre min violinspilleren stender en automatisk skekva bust, hine min en kiosk, her folk kunne kjøpe blød og sigaretter og lottoseler. Og så er det en arbeidsdag, og en pura almindelig arbeidsdag. Folk har skund, og hver man legger i tonlag og heimsklassa av slugensdag. Men en kvinna stegger jo opp at høyra. Hon er vært i kongressbygningen nega der fram og undan, og hardt Bell. Hon får ivet til han og sier, jeg hørte det for faven døren, sier han. It was fantastic. Henda mynden i Washington er en sera vøygmynd av komme frelsarans inn i hendan heim. Han gråa fjölden varnaist ånds, og han held fram som om ånds var hent. Og fjölden gjør just det samme i det. Så mennesker så andar vi daglig innsikningar at du kommer til heimen. Annars hadde vi slett ikke kunnet være her. Men hvordan er mennesker må være tilvita om det? Jesus sier det såleis ennestane, at God leder solsøyna ryse i brøntugau og leder rekna i rattvis og avrattvis. En menn som jeg les en av fire i en bok, en forfatter skriver, han var i New Zealand, og før vi i imskun turisten ut, jeg hittet et størst kveld. Og det er etna som han suttja nægra som kvelden, fascinerande, spennende, sier han. Men han får også løyve som kvelden i livet. Hetta stora døyren kommer opp i sjøvnen, og blæser og andar luften inn og kvarver så i døypen, og utforskar det som er i havdøypen. Han teker såleis til, han sier,
Hetta døyre kjenner bæra til løyve under vannskorpene. Kosmos omanfyre kjenner det ikke til. Det lever i tjallarhattene av kosmos. Allugavel, nøyes hetta stora døyre av og til opp under iutladene for at anda luftene inn av heimen og omanfyr. Gjer det ikke til, så du ikke løyvelige. Og til eisen såleis, hvis du ikke okkur mennesken det. Det en god som heldur öllum skapande versen opp. Og om vi ikke kunne anda inn, om vi så man sier, sikningarna fra heimen og hinemein, så hadde vi heldur ikke kunne være. Kveldren som lever i havbottnen, var et anki om fjallakjeter, väkrar eier og grønna dalar. Men det er i her korsen. Men av og an nøyes det opp anda luften inn fra heimen og omanfyr. Hetta suran er luftsneiut for lungene og organismen. Vi lever luknande omstøven. Men deien er menneskans loter. Deien er den ultimative veiklæsjen for okkon menneskan. Og her feil lukka som jeg tenker sammen om og enda. Jesus som kom fra heimen og hinemein, som er alt valgt og himmelig å gjøre, opplevde den ultimativa veiklæsjen da han døye av en krosse for menneskans synder. Her fikk ein maver til oppgave at avratta sånn gods, og det gjør det han. Men det stender om hentan her høvesmannen som er statter av Golgata. At da Jesus døyr, kom hjerskjolte og klettar klona av. Og det stender om høvesmannen at da han sa at han andast enda hatt, sier han, sannelig vær hese navur, sånner gods. Kjalt i deia stundene så opplevde hesen rømvergen kreftene fra at de kom til heimen. Og nå har vi hva å si til aller sørst. Hvordan stod han tjatt her? Jeg vil oppleve kreftene at du kom til heimen. Jesus kom for å være heimsens frelser, han er min frelser, og ikke øysene å være tøyn frelser. Han sier, kom her til min, alltid som strevast, og jeg har tungt å bære, jeg skal gjøre tikkun kvill. Lad dere bya sammen. Fær vi vent dere til tøyn, takk for at du sendte sånn tøyn inn i den høy, til båt og løysegjalt for synder dere. Takk for at du sender han innat i den høymen. Vi måtte og vi miglar dord, og tuttra rujus skal være skjønnet her. Takk for at vi da var smakka krefter at du kom til høymen. Signa land dere og signa folk dere. Vi byr i Jesu navn. Amen. Takk fyrir, Simon. Trippeltrien fyrir å synge nå en jolasang som Charlotte har tøyt. Vi vet ikke om de kjenner han, men om de kommer å kjenne han, men vi synge og kjenne han bedre, så synge de bare vi i øst. All
så dyrur han mer, så underfull han mer, og så nordvætur mer her, han møyna sin av heron mer, så dyrur han mer. Så får vi da enda vi en kjentun jolasanje som heter Føvor i folden. Og hva vil de yngsta sæleren var fotler, og jeg kunne be et rasje opp og sånn ikke vel vi, men sæleren som er hitje og du er sera tommer, tyverre, men vi vana at tid har haft en god løte sammen vi okkon, og vi ønsker at vi kunne framholde at det går an, og Anna jola det, og gå an sånn det.